Og noen av de andre dominerte. Det er jeg vant faktisk den kåringen da. Jeg jo, jeg veldig stolt. Jeg veldig stolt. Helt feil av meg å si at dere begge har litt modellerfaring fra før, Johannes og Tarjei. For når man har sponsorer, så må man også stille opp på bilder. Er slagordet bruk oss, eller så skyter vi det? Kan du prøve å gjenskape dette tøffe blue-stil-blikket ditt? Ok, hvor er kamera? Ja, vi kan få der, ja. Der? Litt sånn ned med haka ser det ut som, og så litt sånn... Få se... Ja, Martin, hvordan er du? Ja. Dette var mer sånn Torsheim, egentlig. Ja. Men Steffen? Du har stått en del time før å speile. Ja. Johannes, hva er bedre enn brutaren da? Få se. Må vel være... Oi, oi, oi!